Bergen Kran og Cargo, vi påtar oss alle logistikk- og transportoppdrag både innlands og internasjonalt. Vårt overordnede mål er å skape de beste transportløsningene. Det lykkes vi med takket være erfarne ansatte, en moderne bil- og utstyrspark og gode samarbeidspartnere. Langtransport, lokaltransport, tungtransport, kraning, ekspresskjøring, følgebil og mobilkran. Dyktige sjåfører legger prestisje i å alltid levere en trygg og sikker tjeneste. Og selvfølgelig til avtalt tid. Bergen Kran og Cargo, vi skaper de beste transportløsningene for deg.